Ja, hei. Jeg heter Helge Mads Andersen og har i samarbeid med en kar som heter Jan Finkelsen, som jobber i Akantor i Fredrikstad, lavet et kurs som heter Kontroll av årsregnskap og skatteskjemaer 2017. Her går vi detaljert gjennom hvordan man gjennomfører kontroll av alle skatteskjemaene og det ferdig utarbeidet årsregnskapet med noter og det hele. Og alt er basert på at man bruker et kontrollskjema i Excel på det enkelte selskap og gjennomfører kontroll av det ferdige utarbeidet årsoppgjøret. Og vi anbefaler jo alle å gjennomføre en slik kontroll, enten man skal kontrollere en kollega eller eventuelt gjennomføre en egen kontroll av årsoppgjøret.